Vel til Folketinget, og Edmund Johansen, folketingsmæver, bjóða seg fram til at omboa førjar kommande velskei. Folketingsmælet snur seg samstarv at utvikla rútsflaskapen og at skapa gau urslut for førjar. Førjar som parster av rútsflaskapen fyrste prioriteter i politikken til Edmund Johansen, tui og i fellesskapen standa førjar sterkare, vi flere og betre møvelegger. Just urslit avgjerande i folketingsarbeidet til Edmund Johansen. Uthøgslige hever han et nu bjóða seg til at utvia fudging til folkslige verskatlander i førjon. Verskatlander og i neivan hadde blivet til verleika utan fudging utan etter. At red Notterlundene vid Streimen og Saltsiloen i Adrellnese hever folketingsmæveren eisen utvia fudging til gransking og havstovene, frádrátt til lesande føringar i Danmark og undertøyende endamål. Til samans det einar 70 millioner kroner utviavar til verskatlander og anna i førjum. Stor hyremoner i rútsflaskapen, og hvem det skulle vi verja og menna rattend. Eitt aktuelt mål å få en traska sosialdemokratiska stjøden til at vi kjenner med og arbeid av felagsmålen, til dømes føreska helsevesenon som under truste, og så eisne folkepensjonen og særforsorg. Folketingsmæveren vil at stjødnen stender visuna sjálvsøgt i arbeid og vi til og i større mån at fudja og her vi trydja at til dømes helsetjenester og folkepensjon i førjon av samme støye som i Danmark. Nu forstår jeg at statsministeren i gang med å trekke i land med nivået. Eitt sera áhugavert átak analysan at utslutningsvire førja og i minsta leie kan tvifaldast betri atgångt fast til ES-marknaden. Edmund Johansen arbeider fyrir å gjøre det smidligere å være rúdsborgare. Tui hever et samt folketing samtikt at avleggja stjødnen i å tega bostor foringar som gjør det førletja folkje å flyta seg mellom London i rúdsfellesskapene. Til døme skulle føringar og lestrar ørendun, de som skulle vidgerast fyrir sjuko, og folk i heva andre ørendi til oppgaver i Danmark heva negv lattare ved å komme inn og ut ur skibanen. Semjan at Danmarks Radio skal dekka føresk vidskiftet negv betre kommen, tog okkara med av Christiansborg tog stien. Onnur heilt grunnleggjande rattende skulle eisne varveitas til firmons fyrir føringar allar. Eitt nu at Rúdje heldur honduna under oppsperringene til kvarjon einstøkon føringe å ta bankar færre av knoranen. At førjar njóta godt av Rúdje sinns fudjarliga truviri og kreditviri, at føringar som leser i Danmark heva ratt til 41.000 kroner i årlig skattafradrotte, at føringar i Danmark skulle heva mistar badnapengar atter vi attervirskande meie, og at varvaida reia ES-passe som 40% av føringen brukar. Okkara med av Christiansborg verger og menner tøyne rattende som rúdsborgare og han skapar urslit fyrir førjar.